Hvis du er en veldig liten mann, så ser vann sånn ut. Dette her tenker jeg på nesten hver dag. Husker du Eurovision? Altså ikke arrangementet, men filmen på Netflix. Egentlig bare en helt OK pluss film, med en skikkelig banger av en sang på slutten. Men den har en vits som går igjen, der hvor hovedpersonene prøver å slå igjennom med den nye Eurovision-sangen sin. Who wants to hear Eurovision song? Men så blir de bare bedt om å spille Ja Ja Ding Dong på nytt. Og det har ikke jeg klart å slutte å tenke på. Jeg har lyst til å begynne et litt annet sted i dag, så vi bare legger Ja Ja Ding Dong på hylla. Bare husk at den ligger sånn, der ligger den. Jeg har lyst til å snakke litt om historiefortelling. Folk er glad i historier. Jeg er glad i historier. Det er nesten ingenting jeg blir mer engasjert i enn historier. Du kan si mye negativt om Game of Thrones sesong 8, men Tyrion hadde faktisk rett. Historiefortelling har tradisjonelt sett det vi kaller en treaktsstruktur, delt opp i presentasjon, konfrontasjon og løsning. Det er sånn vi i grove trekk forteller historier. Luke bor på Tatooine og møter noen gøyale robotboys og en mentor og sånn, men så angriper imperiet. Luke reiser ut på eventyr, får en lightsaber, møter Han Solo og Chewbacca og alt det der, blir med i motstandsbevegelsen. Luke sprenger Death Star, får en medalje. En god historie trenger gjerne et bra setup, et engasjerende midtparti og en tilfredsstillende slutt. Men det er ikke alltid det ender opp sånn. Fordi når en historie blir populær, og hundrevis av mennesker og arbeidsplasser og streamingplattformer blir avhengig av at den fortsetter å være populær, så kan det fort begynne å se mer sånn ut. Oi. Å nei. Oi, nei, men nå må du slutte. Oi, nei, nå holder det altså. Det holder nå. Et evig langt midtparti og en slutt som aldri kommer. Et slags historiefortellingslimbo som aldri utvikler seg og aldri går noe sted. Du kommer helt sikkert på minst 5 filmer eller spill eller TV-serier som har kollapset under vekta av sin egen franchise, med alt for mange oppfølgere, eller en slutt som bare ikke finnes. Det er jo ikke rart at det er sånn. Det er mye tryggere for alle involverte å satse på noe som allerede har et publikum, enn noe som ikke har det. Da slipper man den delen der hvor man lurer på om det man lager er kult, og den delen der man må overtale hele verden til å gi det en sjanse. Du må argumentere hardt for at jeg skal gidde å sjekke ut Skøytesnuten. Men Skøytesnuten 2 kjøper jeg på dag 1 fordi eneren var så bra. Og så går det noen år, og så plutselig så bare finnes det alt for mye Skøytesnuten. Og historien til Simen Skøytevik bare henger ikke på greip lenger i det hele tatt. Han har mistet kona så mange ganger at han snart må slutte å gifte seg. Og man kan si kapitalismen, og så legge på en skummel lydeffekt og så gi seg der. Og det hadde ikke vært feil. Men det handler ikke bare om det. Det handler mest om det. Noen ganger er det også fans som bare nekter å la en historie dø før de får svar på hvordan Brynjar Eikestump egentlig fikk den magiske støvelen. Og noen ganger så er det de som forteller historien, som ikke klarer å legge den fra seg. Som må skrive bare en bok til. Eller lage en reunion-episode, eller en reboot, eller hva som helst. Av og til motivert av penger, av og til eksternt press, og av og til fordi de er så glad i et univers at de ikke klarer å legge det fra seg. Vi må få høre historien om Boba Fett. Vi trenger Amazing Spider-Man 3. Christopher Nolan må komme tilbake og si hva som skjedde med snurrebassen. Reboot Darkwing Duck, Fuller House, Young Sheldon. Og jeg er ikke noe bedre. Jeg ljuger hvis jeg sier at jeg ikke har kjempelyst på Bloodborne 2 og The Last of Us Part 3. Det er ikke nødvendig, men jeg vil ha det. Vi som er veldig fans av ting, har lett for å bli litt sånne content goblins. Endelig er dagen her. Jeg brukte 8 år av livet mitt på å lage det spillet her, men jeg har skikkelig trua på det. Jeg tror dere får i hvert fall et par måneder. Det er mange grunner til å bare aldri avslutte en historie. Men konsekvensen av det er ofte ganske frustrerende for de av oss som er opptatt av god historiefortelling. Du får rollefigurer som aldri får lov å vokse eller utvikle seg. Historietråder som bare løser seg på en måte som ikke forandrer noen ting. En eksistens som alltid er stuck i midten. Og mye på grunn av det sorte hullet som har blitt midten av en historie, har det begynt å dukke opp et fenomen som jeg synes er interessant. Kunstverk som ber om lov til å dø. Her skulle egentlig komme noen eksempler. Metal Gear Solid er en spillserie som elsker å leke med fansens forventninger, helt siden Psycho Mantis leste minnekortet ditt på PlayStation 1. Fans gleda seg til å spille som Solid Snake igjen i Metal Gear Solid 2, men fikk et helt spill med han her i stedet. Snake var tilbake i det 3. spillet, men nå var det en annen Snake ute i skaven, og et tilbakeblikk i stedet for en fortsettelse. Men Metal Gear Solid 4, til tross for å være et kjempebra spill, er litt annerledes. Det er et spill som på mange måter gir etter.
og huker av en etter en ønskene fans hadde skriket om i årevis. Det var en faktisk oppfølger. Alle de populære rollefigurene var tilbake, inkludert noen som egentlig var skikkelig døde. Og endelig skulle du spille som den originale Snake igjen. Og det åpner sånn her. War has changed. Oi, noen må si fra til Fallout. Snake er gammel og sliten, låsfast i en konflikt som ingen skjønner poenget med lenger. Verden har gått til helvete. Kommersielle krefter har sønderknust alt alle brydde seg om. Og det er en generell motløshet over hele spillet. Og man trenger ikke doktorgrad i diktanalyse for å skjønne at det er noen paralleller til virkeligheten der. Dette kan ikke ha vært et spill Hideo Kojima hadde spesielt lyst til å lage. Men som fange av Konami og Metal Gear-fanbasen, så var han nødt til å fortsette å melke den gyllene gåsa han hadde født med hjernen sin. Du vet, når du melker gås i intervjuer, kommer det fram at Kojima flere ganger prøvde å avslutte Metal Gear-serien. Men at det eksterne presset gjorde at han måtte fortsette å lage nye oppfølgere. Den frustrasjonen kan føles gjennom hele Metal Gear Solid 4. Det er til og med en del der gamle Snake tar på seg en maske som får han til å se ut som han gjorde i det første spillet, selv om han egentlig er sliten og døende på innsida. Det er litt ekkelt, og ikke så veldig subtilt. Metal Gear Solid 4 avslutter historien til omtrent hver eneste rollefigur i hele Metal Gear-universet. Men i stedet for å føles som et naturlig klimaks for serien, så er det en slags desperasjon i alt sammen. Det er ikke ment som kritikk av spillet. Jeg synes det er kjempebra. Jeg tror det er 100% meningen at det skal føles akkurat sånn. Her er alt det dere ville ha. Vær så snill og la meg være i fred nå. Han fikk ikke være i fred. Metal Gear Solid 4 er for meg en historie om å være kreativt utbrent. Og uttrykke den utbrentheten direkte i sin egen kunst. Det er et verk med et anstrengt forhold til sin egen eksistens, på en måte. En bok som skriker til deg at du må slutte å lese, sånn at forfatteren kan slutte å skrive. Jeg orker ikke å spille mer Jaja Ding Dong. Get back in there right now and play Jaja Ding Dong! Og selv om det er på en helt annen måte, så kjenner jeg igjen en del av den samme desperasjonen og utmattelsen i Dark Souls 3. Nå skal jeg ikke snakke om den faktiske historien i Dark Souls 3, men mer om det tematiske som ligger under. Det metanarrativet, som det heter på sånn fint. Her må jeg også gi en shoutout til videoessayet til Jacob Geller, Dark Souls 3 is thinking of ending things, som har vært med på å inspirere episoden du ser på nå. Dark Souls er en historie som siden det første spillet har gått på repeat. Verden går nesten under, en helt offrer seg til bålet, verden fortsetter en stund til. Men Dark Souls 3 presenterer det litt annerledes. Dette er en så sliten apokalypse at universet har begynt å implodere, miste all farge og form, og hver eneste rollefigur er enda litt mer sliten enn sist. Verden har ingenting igjen å gi. Akkurat som i Metal Gear så får du et hav av gjensyn og referanser til det gamle. Andre the Blacksmith er tilbake, men eksisterer bare i et slags limbo. Anor Londo er tilbake, men er dødt og frossent. Og den aller siste demonen i Isolith setter seg ned og gir opp før den endelig dør. Universet er så fortapt at askerestene av gamle helter vekkes til liv igjen, i håp om at noen kan kaste seg på bålet en aller siste gang i et stusslig forsøk på å kjøpe bittelitt mer tid. Det som en gang var vedkubber på et bål er nå et svagt vindblaff på noen døende gnister, som prøver å holde ut bare en runde til, selv om ingen egentlig orker. Det er et støvete lik som hvisker Jaja Ding Dong. Slutten på den aller siste delscenen til Dark Souls 3 viser en verden som brenner ned, mens en liten jente sitter og maler hva enn som kommer etter. En ny verden som kan eksistere fordi vi endelig gir slipp på den gamle. Etter 3 spill tar syklusen endelig slutt, sånn at noe nytt kan begynne. Jeg tolker dette her som et ønske fra teamet i From Software om å ta fullstendig farvel med Dark Souls, og nesten et slags åpent spørsmål til spillerne om de kan få lov. Det kunne ikke vært mer avsluttende enn det er. Siden 2017 har ikke FromSoft rørt Dark Souls, og jeg håper egentlig ikke de gjør det. Jeg synes det er en perfekt slutt, spesielt når de i tillegg følger det opp med Sekiro og Elden Ring, da er det i hvert fall greit. Det siste eksempelet, fordi alle temaer trenger 3 eksempler, er Danganronpa V3. Og nå skal jeg spoile dritten ut av Danganronpa V3. Dette er en slags visual novel krimserie om et killing game, litt sånn som Hunger Games, Squid Game, Battle Royale, et sånt et.
Folk blir ufrivillig satt inn i et spill der de er nødt til å drepe hverandre og slippe unna med det for å komme videre, fordi en slem teddybjørn. Det er en ganske rar serie. I det tredje spillet så er det en megatwist på slutten. Det viser seg at dette ikke er den tredje gangen denne drapsleken har blitt avholdt. V-en i logoen er egentlig romertallet 5. 53 ganger har de gjennomført det samme spillet, hver gang med nye twister, hver gang mer brutalt og sjokkerende, med det samme klisjéfylte budskapet om håp på slutten og den nøyaktig samme generelle oppskriften. Så valget rollefigurene tar helt på slutten av spillet er i praksis å streike og ikke gi publikum det de vil ha, og ikke spille mer. De nekter deg den oppløftende slutten, der hvor de overvinner ondskapen og reiser hjem, og velger i stedet å si fuck it. Det er som om utviklerne skriker i ansiktet ditt, nå har vi gjort dette lenge nok, dette orker vi ikke mer, vær så snill å finne på noe annet. Så sprenger de bygningen og takker for seg. Jeg tror aldri før jeg har sett en historie så tydelig kommunisere at den er drittlei av seg selv. When will it be enough for you? It will never be enough! Det er et ganske nytt fenomen, tror jeg, at et kunstverk kommuniserer at det ikke vil eksistere mer. Og jeg synes det er litt fascinerende, i en verden der hvor fans og kommersielle krefter nekter å la ting ligge, at en historie kan protestere og si nei på den måten. Kunst er kommunikasjon, formidling av et budskap, en følelse eller en opplevelse, så det er jo ingen grunn til at kunst om kunst ikke kan gjøre det samme. At en historie kan begynne å se innover og være kritisk til sin egen eksistens. Det er nok ganske mange i underholdningsbransjen som sitter med sånne følelser, som er fanget i sin egen fiksjon, som har blitt større enn dem. Hey guys, he's going to play Ja-ja Ding Dong! Vi får ikke gjort så mye med det kommersielle, annet enn å kanskje slutte å dra på kino for å se live-action-remakene til Disney og sånn. Men kanskje vi, som publikum og fans, også kan bli litt flinkere til å bare la ting ende. Og smile til Will Ferrell og Rachel McAdams og si at det er greit. Dere kan slutte å synge Ja-ja Ding Dong. Jeg mener ikke med denne videoen at historiefortelling generelt er i trøbbel, eller at alt er et offer for franchising, fordi så mørkt er det ikke. Så lenge det finnes mennesker med ting på hjertet, så kommer det alltid til å finnes kunst og gode historier. Og du kan si hva du vil om den evige melkinga av Star Wars og Marvel Cinematic Universe, men jeg er faktisk overrasket over at vi fikk en Avengers Endgame, som føltes som en avslutning og en naturlig konklusjon på en saga på 20 pluss filmer. De kunne latt være og fortsatt å tease Thanos i 10 år til. Og selv om Marvel har vært litt opp og ned i det siste, så setter jeg jo pris på at de valgte å sette punktum et sted for å begynne på en ny setning. Jeg må også si at jeg er kjempetakknemlig for at vi i Level Up har et publikum som tillater oss å prøve nye ting. For det føles ganske sjeldent. Når vi drar ut i skaven for å lage et reality-parodishow eller et skranglete video-essay-konsept, så sier de ja, kult, og ikke sett deg i et hjørne og spill mer Minecraft, liksom. Hideo Kojima er endelig fri fra Metal Gear-serien og lager nye kjemperare ting. Den lille jenta i Dark Souls 3 har malt den største suksessen i From Softwares historie. Og Danganronpa-gjengen har også lagt serien bak seg for å lage nye ting, som også viste seg å være et high school murder game, faktisk. De fant sin ting. Moralen med historien eller noe er at selv om det er skummelt og risikabelt å gi slipp på ting, så er det også kjempeviktig for kunstnere, for studioer og for fans. Mye av en god ting er bra. For mye av en god ting kjempebra. Men etter det så begynner det å bli litt... Ok, helt til slutt, for å avslutte med noe litt oppløftende, så har jeg lyst til å dele mine spoilerfrie topp 5 avslutninger. Fleabag, The Leftovers, Portal 2, Outer Wilds, Everything Everywhere All at Once. Gratulerer så mye til topp 5. Ikke lag mer. Problemet er at jeg har lyst på mer Portal. Jeg har det.